I dag har jeg så skrevet kontrakt med Carlos Seger, en græsk landsholdsspiller med portugisiske rødder. 4-årig aftale. Hvorfor har I hentet ham? Det er nettopp med bakgrund av at vi vil ha sterkere konkurranse på den posisjonen, at vi ikke føler at, at per nå at Oros at han trenger litt mer tid enn det vi hadde håpet. Vi ser at Jan har vært sterk. William har vært og vet vi hva han står for. Men vi vil meget gjerne ha inn større konkurranse på den posisjonen. Det er en viktig posisjon for et FCK. Samtidig så vil vi gjerne ryske litt opp i hierarkiet, høyt oppe. At her kommer det en mann som har stått i stormen i 6 år i Panathinaikos, vært anfører i store deler av den tiden, og er supermotivert for å spille i København, og det tror vi kan gi oss en mulighet da, til å heve vårt nivå. Hva kan du fortelle om ham som spiller? Hva er det for en type? En ledertype. Vært anfører i Panathinaikos, som sagt. Bollsikker. Løpsterk. Ikke stor, men hål i nærkampene. Spiller som er meget trygg med bollen. Som er flink til å holde holdet i gang. Og som syns vi da, har vist en stor taktisk forståelse i våre samtaler. Vi har jo hatt folk der nede som har tilbrakt et par dager med han, og som var positivt. I forhold til, hvis man ser på de køb, der ellers har været i FC København gennem noget tid, så har det typisk været lidt yngre spillere, blandt andet. Ham her, han er 28, snart 29 år. Ja. Hvad er baggrunden for det? Baggrunden for det er den årelatingen vi havde i sommer. Der så mange, hvad skal vi sige, om det ikke var de ældste spillerne, så var det meget rutine, som gik i Delaney, Sanka og Cornelius, Ludde, og før det Nikolai, Amatai. Det er alle spillere som hadde opplevd en del tross sin unge alder, og mange av dem tar jo med seg mye kunnskap ut. Da vil vi gjerne ha inn en som måske har en litt lengre erfaring da, med å spille internasjonal fotball. Han spiller jo også landsholdsfotball i og med at han har kommet inn på det greske landsholdet. Så vil jeg meget gjerne si at vi kicker først i Skandinavia. Vi er klar over at vi har et for øyeblikket et mer flerkulturelt miljø enn det vi har hatt på et stykke tid. Men det er heller ikke nytt i København. Hvis du går tida tilbake, så hadde vi også sist gang, en periode jeg var her, bare én danske i første oppstillingen. Da var vi også riktig gode. Så vi må ikke, altså vi har de pengene vi har, som vi er riktig til, som vi jobber best mulig ut fra. Vi har bygd opp en scoutingavdeling som er riktig dyktig. De sitter dag og natt og saumfarer det internasjonale spillemarkedet. Meget dyktige mennesker som vet hva de kicker etter. I tillegg så er jeg og Johan over, så på mer eller mindre så er det 5 som jobber døgndrift i de periodene. Så vi har aldri hatt en bedre base for å ta de riktige beslutningene. Og de mener vi at vi har tatt ut fra de forutsetningene vi har. Vi vet at vi er jo ikke naive eller blinde. Altså vi har kicket etter en skandinavisk midtstopper. Vi har vært i dialog med Celtic, men da avstand mellom tilbud og etterspørsel er så stor, så er det ikke noe vits å dvele ved det. Vi har snakket med en Andreas Granqvist i Krasnodar, men han tjener mer enn hele troppen vår til sammen. Så det blir ikke nå. Alle de rundene er gått. Alle de rundene er gått. Så det jeg vil si med det er at det har aldri vært jobbe grundigere, og så kan du ikke treffe 100%, men vi synes vi har et kjempepotensiale, og vi er veldig fortrøstningsfulle. Sidste spørsmål omkring Seger, han kommer så til klubben, når han er færdig med landsholdssamlingen her. Hvor hurtigt forventer I, at han kan gå ind og være og spille med om startopstillingspladser? Nej, det regner vi med, at han kan den torsdag han kommer. Og det er litt det samme med Dennis, at selv om hans engelsk, Seka snakker flytende engelsk, det er vel å ta i å si at han snakker flytende engelsk, det er et stykke fra. Men at ved bilder, ved trening, at han nå skal være med å kjempe om en plass fra dag 1, det er 100% sikkert.